danske kolonien, for klar står dansken Søren Oldenborg. Og nå har Søren gjort det samme i benken som han gjorde i knebøy. Han begynte på 230 kilo i benken, og det så så lett ut, og så fikk han underkjent. To mot ei, dommerstemme. Og det var angivelig fordi han ikke ventet på signalet. Ja, han ventet ikke på tilbakesignalet, og det er ganske rart, fordi at han er ganske rutinert, Søren. Men denne gangen så helt sikkert han venter på signalene. Men uansett så er det slike ting som gjør at det er vanskelig for han å satse slik han kunne ha gjort med 230 i første forsøk. Det er ikke særlig bra for Søren dette, for det vil nok bli ganske tøft i kampen om gullet. Skal vi da se. 230 andre forsøk. Ja, det går så lett opp, vet du, at det er jo nesten synd at han ikke fikk godkjent det første, så han kunne ha satsa litt mer og lagt på. Men jeg tror at det at Sørens sjanser nå på sitt tredje forsøk, og jeg skulle ikke bli stort overrasket om han går på 245 kilo. Han er i alle fall sammenlagt så langt oppe på 580 kilo, og det er det samme som briten Neighbor, så her er det jevnt. Men Neighbor er på papiret, kanskje, ja det er vanskelig å si, men det kan kanskje virke som han er et strå vassere enn Oldenborg i markløft. Skjønt Oldenborg, han er en god markløfter selv. Så dette vil ha med dagsform og alt mulig å gjøre. Og så Kirsti Wilmi, som altså vant knebøy. Han skal nå også løfte 230. Han greide 225 i første forsøk og har 595 kilo allerede, altså 15 kilo bedre enn Oldenborg og Neighbor. Klarer han nå, så går han opp til 600. Og det lyser bare bitt. Han greide 230 og er oppe på 600 kilo. Og det betyr at han er 20 kilo bedre enn dansken og engelskmannen. Og her repetisjon for Wilmis andre forsøk. Og så er det John Neighbors tredje forsøk. Han skal forsøke da på 227,5 kilo. Og det betyr hvis han klarer å gå opp på 587,5. Men som vi vet så har Kirsti Wilmi allerede klart 600. Det er ganske avgjørende for Neighbor dette, for ikke å komme for langt bak Wilmi. Tok bronse i 110-kilosklassen, altså klassen under denne klassen i fjorårets VM, gjorde Neighbor. Han er faktisk bare 9 hekto for tung, han veier 110,9 kilo i år. Den letteste av alle i 125-kilosklassen. Nå 227,5, det tror jeg gikk greit det. Ja, jeg så ingen feil på det løftet, og det gjorde ikke dommerne heller, slik at det er godkjent. Det vil si det var en dommer som så noe rart ved det, og hva han så det tør vi ikke svare på, men uansett. Neighbor opp i 587,5 kilo, og her ser vi repetisjon. Neste mann inn da. Dette er stadig John Neighbor. Og neste mann inn, det er Kirsti Wilmi. Mannen som leder altså etter to forsøk i benken og knebøy. Og han er mye, mye tyngre enn Neighbor. Han veier 123,4 kilo. Det betyr at han er 13 kilo nesten tyngre enn konkurrenten John Neighbor. Hvis det er muskler, så skulle det gjøre noe utslag. Og det greier ikke Wilmi. Det gjør at han blir stående på 600 kilo. 12,5 kilo bedre enn Neighbor. Og det blir bare mer og mer spennende. For Neighbor har bedre personlig rekord i markløft enn Wilmi har. Faktisk 10 kilo bedre. Så dette gjør det enda mer spennende. Og det gjør vel også sjansen til dansken Søren Oldenborg bedre med tanke på gullet.
Søren Oldenborg, som i nordisk mesterskap tok inn på Vilmi i markløft. Og nå skal Søren forsøke på 242,5 kilo. Og så snippes det igjen. Ja, han vil åpne luftveiene før han kommer inn. Og er topp tent på denne vekten her. Han vil gå på en annen plass etter to øvelser hvis han klarer den og får det godkjent. Og det er personlig rekord han forsøker på igjen. Han satte jo pers med 10 kilo i knebøy. Nå forsøker han 2,5 kilo over sin gamle pers. 242,5 kilo altså i siste forsøk. Viktig dette, Søren. Som man ser så holder Søren veldig smalt grep i benken. Bruker armene veldig mye. Og det så tungt ut. Oppgår de ikke. Nei, det går vel ikke bra vel. Det var underkjent. Og det var synd. For det hadde skapt mye større spenning foran markløftet. For nå blir du stående på 580 kilo, Søren. Og det som vel kanskje gjorde dette var det vi snakket om, at han misset i det første forsøket. Ja, han gjorde det, og måtte sjanse på tredje og siste for helt å henge med i gullkampen. Og fikk en skjevhet og fikk unnskyld av den grunnen. Og lista, den ser dere da selv her. Det er de fem beste, men det er stadig altså bare de tre fremste som er interessante i gullkampen. Og vi er om ikke så veldig lenge tilbake med avgjørelsen i markløft, og senere i sendingen skal det jo bli virkelig show når de vil med. Og det var jo han som ledet etter at benk og knebøy var unnagjort. Vi skal se kort på hvordan stillingen var da. Der hadde vi altså i teten Vilmi med 600 kilo, og han var 12,5 kilo foran engelskmannen John Neighbor. Og så på tredje da Søren Oldenborg, Danmark 580. Og så er det da klar Kjersti Vilmi, som skal løfte 315 kilo i andre forsøk. Han greide 302,5 i første, og det var jo et sikringsløft og svært lett. Og opp går 315. Ja, da var han ingen problemer, og han fikk tre hvite lamper, og det skal nok bli vanskelig å slå Vilmi her. Og det var altså hans andre forsøk, og tilsynelatende uten problemer. Han har en personlig rekord på 325 kilo. Og bak ryggen med Danmark på står denne mannen, og det er Søren Oldenborg, vi kjenner han igjen. Han har bedt om 325 kilo på stanga i sitt andre forsøk. Greide 310 i første. Og det betyr altså at han vil ta inn på 10 kilo på Vilmi hvis han får opp denne vekta. Det skulle han ha alle muligheter til å klare, men han lå, som vi husker, 20 kilo bak. Og det så ut som Vilmi klarte nok så lett 315. Så det blir tøft med tanke på gullet. Søren Oldenborg. Du må i alle fall opp med denne. Og det var vel relativt problemfritt, så vidt jeg kunne forstå. Ja, da han driver også nå bare og sikrer, og jeg tror Søren kommer til å satse alt han har i tredje forsøk på gullet, for bronsemedaljen er jo allerede sikret. Og så etter at vi har sett dansken i repetisjon, så venter vi på mannen i rød trikot der. Og det er engelskmannen John Neighbor. Også han skal løfte 325 kilo. Og det betyr at også han vil ta inn 10 kilo på Vilmi, og han lå 12,5 bak. Så da vil han gå opp bare 2,5 kilo bak Kjersti Vilmi, hvis han klarer. Og engelskmannen skal altså være en god markløfter. Har best personlig rekord av disse tre. Har pers på 335 kilo. John Neighbor. 325 kilo. Og oppføykten. Og det er godkjent, og det betyr at stillinga er Vilmi 915 kilo, det er Neighbor 912,5, og det er Oldenborg 905 kilo foran siste markløft.